Vi skal lese sammen fra Salme 81, et av de sterke løfter som vi finner helt sist i Salme 81. Men før vi gjør det, så skal vi be sammen. Herre, jeg har lyst til å takke deg for dagen vi har fått. Takk for din uendelige trofasthet imot oss. Takk for at vi skal få lov å se oss tilbake i livet og få lov å vitne som vi sang, at din trofasthet den er stor. Det er ikke alltid vi ser det i møte med det som vi møter, men takk for at når vi ser oss tilbake i livet, så ser vi de hånd, og så skal vi få lov å tro at din vei den er den beste for hver og en av oss. Nå har jeg lyst til å takke deg for at vi igjen skal få dele ditt ord og ber om åpenbaringsånd. Og vi har lyst til å be her om at det under kunne få se at ordet det får nå inn i våre hjerter. Amen. Vi skal lese aller sist i Salme 81, det 17. verset der. Der sier Gud det sånn, men deg ville jeg føre meg den beste veten, og jeg skulle mette deg med honning fra klippen. Men deg ville jeg føre meg den beste veten, og jeg skulle mette deg med honning fra klippen. Jeg vet ikke om du har lagt merke til det, men veldig mange av de bibelske løftene, de gis inn i de største nederlag, og de gis i det dypeste mørket. Leser du litt tidligere i Salme 81, så leser du om hva Herren har gjort for sitt folk. Samtidig så leser du om et folk som springer sine egne veier, som vender Gud ryggen. Og du møter det såret som Herren sier i vers 14 her. Og om mitt folk ville høre på meg, om Israel ville vandre på mine veier. Mange, mange plasser i Bibelen så møter du en Gud som løfter fram sin gode vilje, også i våre liv. Og så møter du også en sånn sårsetning så mange ganger. Den sa Jesus også fram når han satt og gråt over Jerusalem. Der han først har sagt noe om hva han ville. Han som ville samle dem som en høne samler kyllingene under sine vinger. Han som ville at de skulle få komme til han og få eie fred i han. Og så møter du denne setningen, men dere ville ikke. Dere ville ikke. Og så er det noe av det du møter også her i Salme 81, i møte med all Guds godhet, i møte med sitt folk, så møter du likevel et folk som vender Gud ryggen. Og en Gud som sier i vers 13 her, så lot jeg dem fare i sitt hjertes hardhet, for at de skulle vandre i sine egne onde råd. Og så går det likevel bare noen setninger her, og så kommer dette løftet som vi leste sammen. Allikevel så er det en Gud som stiger frem med løftet, igjen og får lov å si hva han vil for sitt folk. Han vil inn også i møte med ditt og mitt liv. Og så står det som en deg vil jeg fø med den beste veten. Og jeg skulle mette deg med honning ifra klippen. Nå skal vi komme litt tilbake til dette 17. verset, men jeg hadde lyst til at vi skulle slå opp i Forkynnerens bok, eller Predikantens bok, i det 6. kapitlet der. Forkynnerens bok er jo en bok der hvor forkynneren på mange måter skildrer livet som leves under sola. Og i store deler av boka så skildrer også forkynneren livet slik det fortoner seg uten Gud. Hvordan menneskelivet uten Gud fortoner seg.
Og så står det noe om menneskets strev i forkynnerens bok, om menneskets kav, om slite og streve som er knyttet til det menneskelige livet. Og så står det i vers 7 her i forkynneren kapittel 6 at alt menneskets strev er for munnen. Og likevel får han aldri stilt sin trang. Midt i alt sitt strev så vitner Bibelen om at borte ifra Gud så får mennesket aldri stilt sin trang. Altså den dypeste lengsel som et menneske måtte bære på, den dypeste trang som et menneske måtte kjenne på, den blir aldri, aldri stilt borte ifra Gud. Og vers 6 her i det samme kapitlet sier at om han så hadde levd 1000 år to ganger, altså om han så hadde fått leve 1000 år to ganger, så får han likevel aldri stilt sin trang. Det tredje verset er et vers som jeg ofte har slått opp og grunnet over. Der hvor forkynneren sier det, altså i kapittel 6 og vers 3, at om en mann får 100 barn og lever i mange år, så tallet på hans levedager blir stort, men hans sjel ikke mettes av det gode, og han heller ikke får noen gravferd, da sier jeg, et ufullbåret foster er bedre stilt enn han. Det er et underlig vers. For det er et vers som løfter fram kanskje det aller største som kan hende i et menneskes liv. Det å bli far eller mor i denne verden. Mange av dere har opplevd det, og det er noe underlig med å møte nybakte foreldre som akkurat har fått et barn i sine hender. Hvordan de kan stråle av lykke, hvordan de kan glede seg på et vis i møte med det barnet som er dem gitt. Allikevel så sier Bibelen det om en mann om så skulle få 100 barn. Men hvis sjela hans ikke blir mettet av det gode, da har det allikevel ingen verdi dypest sett. Det er til ingen hjelp, uansett hvor mye godt og fint man måtte få tak i her i dette livet. Hvis sjel, mennesket sier sjel, ikke blir tilfredsstilt. Hvis sjela ikke blir mettet. Og det er jo det han skriver om videre her i kapittel 6 som vi leste. Om at alt mennesket strever for munnen, og likevel får han aldri stilt sin trang. Det løftet som vi leste fra salme 81, der sto det noe om at Herren, altså Gud, han er mektig til å mette de og mi sjel. Og Bibelen taler utvetydig når den taler om hva mennesket får møte i Jesus, Guds sønn. Hvis du sammenligner for eksempel forkynneren 6, der hvor det står at mennesket aldri får stilt sin trang. Hvis du sammenligner det med Filipperbrevet kapittel 4, der møter du et av de sterke løfter som Paulus får lov å bære fram. Så er det en enorm kontrast. Og vi skal ta og lese fra Filipperbrevet kapittel 4, og så det 9. verset der. Ikke det 9. verset, men det 19. verset. Der sier Paulus det sånn: min Gud skal etter sin rikdom fylle all deres trang i herlighet i Kristus Jesus. Det er litt av et løfte. På den ene siden så skyldes menneskets liv borte ifra Herren. Man kan streve, man kan kave med hva det måtte være. Men den dypeste trang som bor i et menneskes sjel, den kommer aldri til å bli tilfredsstilt. Aldri, sier Bibelen.
Og så peker Bibelen på det som mennesket rekkes i Jesus Kristus. Og så stod det altså her at min Gud skal etter sin rikdom fylle all deres trang i herlighet i Kristus Jesus. Og så skal du legge merke til det at det løftet, og også det løftet som vi leste sammen i Salme 81, det er knyttet fast til noe. Det er knyttet fast til Jesus selv. Og sånn er det med all den rikdom som Bibelen rekker oss. Den er alltid knyttet fast til Jesus. Det er ikke sånn at Herren kommer og så har han med seg en slags gave som er løsrevet fra han selv. At han kan legge gaven igjen og så kan han selv trekke seg bort og så sitter man igjen med en gave. Slik er det ikke med den åndelige gave, eller den åndelige velsignelse, eller den åndelige rikdom. Den er uløselig knyttet fast til Jesus den. Han tilbyr oss et evig liv. Han kommer oss i møte og skjenker oss, rekker oss et evig liv. Men det evige livet, det er ikke noe som er avskilt ifra Jesus. Men det er han som er selve det evige livet. Det er ikke sånn at han kommer og så levner han det evige livet, og så kan vi ta den gaven og leve på avstand ifra Jesus. Da mister vi gaven. Da mister vi det evige livet. Fordi at gaven er uløselig knyttet fast til han. Sånn er det med syndenes forlatelse. En av de usigelige gaver som Herren skjenker oss i sitt ord. Det er aldri sånn at syndenes forlatelse gis avskilt ifra Jesus. Men syndenes forlatelse forkynnes jo nettopp i Jesu navn og i Jesu blod. Det er i han at syndenes forlatelse er å få. Det er ikke sånn at Jesus han kommer med en salve som han vil legge på våre smertefulle sår. Slik som for eksempel Høysangen kapittel 1 taler om. Men selve Jesu navn, det er det som er salven. Salven, det er han selv, altså han kommer ikke med noe som avskiltig fra seg selv. Men det er noe som er uløselig knyttet sammen med han. Når Jesus rekker oss sin rettferdighet, så er det en rettferdighet som vi får lov å ta imot i Jesus. Jesus er den rettferdighet som rekkes oss. Det går ikke an på et vis å sitte som innehaver av Jesu rettferdighet uten å ha Jesus. Mister man Jesus, kommer man på avstand ifra han, så har man også mistet Jesu rettferdighet. Og så sier altså Filippebrevet noe om den Gud som er mektig til å stille all vår trang i herlighet i Kristus Jesus står det. Altså i han, der er alt å finne. Det er jo de mennesker som gjerne vil ha med Gud å gjøre, fordi at man har lyst på de gaver som Gud gir. Men giveren, han vil man gjerne ikke ha noe å gjøre med. Og den sanger som sier noe om sin vandring, på et vis ser tilbake på livet, og så sier han det at «Jeg har ofte søkt, o Herre, mer velsignelse fra deg». Og så skriver han «Søkte bare dine gaver». Altså, bare gaven som han søkte, sier han. Men så er liksom alt blir snudd opp ned, og så sier han videre i den samme strofen at «Men nå har du blitt alt for meg». Altså det var ikke gaven, men det var giveren. Og får man giveren, så får man også del i gaven, i
all dets rikdom. Salme 81, 17, så leste vi noe om hva Herren ville gi. Men deg ville jeg fø med den beste veten, og jeg skulle mette deg med honning ifra klippen. Jeg skal si litt mer om akkurat det, men jeg hadde bare lyst til å minne oss om igjen at det er noe underlig med Herrens gaver. Når gaven rekkes oss, så er det så annerledes enn det som vi kanskje tenker ut ifra vår egen tanke. Det er et vers som sier noe veldig sterkt om det som du møtte i Romebrevet kapittel 5. Romebrevet er det femte kapitlet. Det er det kapitlet der det tales om Adam og om Jesus Kristus som den siste Adam. Og det tales nå om konsekvensene det fikk for oss alle, det som Adam hadde gjort. Og det som også følger i Jesu gjerning sine fotspor. Men så står det sånn i kapittel 5 og vers 16 i Romebrevet. Og med gaven er det ikke som da den ene syndet. For dommen kom etter den ene synd og ble til fordømmelse. Det er ikke så vanskelig for oss å forstå. Adam han syndet. Mennesket falt i synd. Og mennesket har fortsatt å synde igjen og igjen imot Guds hellige vilje. Og så sier Bibelen om det som kom i synden sine fotspor. Det som kom som en konsekvens av menneskets synd. Det var dommen, sier Bibelen. Og det virket og ble til fordømmelse. Men så står det at med gaven er det ikke som da den ene syndet. For dommen kom etter den ene synd og ble til fordømmelse. Men hør hva som står. Men nådegaven, altså gaven gitt i nåde, nådegaven, den kom etter manges overtredelser og ble til frifinnelse. Det står ikke det at, men nådegaven, den kom etter de manges bot og bedring og ble til frifinnelse. Det står ikke det at gaven den kom etter at de mange hadde tatt seg sammen og tatt sitt liv på alvor. Og virkelig lovt bot og bedring i sitt liv. Men tvert imot så leser du om det som kommer, Petris, det som er realiteten i menneskets liv. Det er overtredelse på overtredelse på overtredelse. Det sier noe om å trå over en grense. Og gjøre det også med vitende og vilje i sitt liv. Og det står ikke etter den ene overtredelsen, men det står etter de mange sine overtredelser. Da kommer gaven, sier Bibelen. Da kommer Gud i møte med mennesket med sin gave. Ikke etter vår bot og bedring, men etter de manges overtredelser. Så kommer ikke han med den endelige dom som river oss fortapte mennesker bort ifra alt håp. Men i stedet så stiger han inn med sin usigelige gave. Gaven, den kom etter de manges overtredelser. Og etter de mange overtredelser kan vi si. Det møter vi også her i Salme 81. Det er folkets frafall. Det er deres harde hjerte. Det er deres trang etter å få springe sine egne veier. Og følge sine egne tankers råd. Og så er det midt inne i en sånn sammenheng at Gud stiger fram og så sier han det at men deg vil jeg fø med den beste veten.
og jeg skulle mette deg med honning ifra klippene. Jeg skulle mette deg, sier han. Jeg skulle mette deg. Jeremia 31. Jeremia 31 og vers 25. Der sier Gud det sånn. For jeg vil styrke den trøtte sjel. Og hver sjel som sulter vil jeg mette. Han vet også å mette oss med det daglige brød. Han ber oss om å ikke være bekymret for hva vi skal kle oss med eller hva vi skal spise. Han peker på himlenes fugler og liljene på marken som står kledd så utrolig flott. Og disse fugler som ikke samler og kaver til seg, men som allikevel får det de trenger dag for dag. Han har omsorg for alt, også det legemlige i våre liv. Men her er det et løfte som sikter enda dypere enn det. Han sier at det vil styrke den trette sjel. Ikke bare det trette legemet eller den trette kroppen, men sjela som er så trøtt. Jeg vil styrke den trøtte sjel. Og så står det så vidunderlig flott at hver sjel som sulter. Så hver sjel som hungrer. Hver sjel som er på leiting, som er på søking etter noe som kan tilfredsstille det aller dypeste i livet. Den sier Gud at han er i stand til å mette. Og han er ikke bare i stand til å mette den, men han vil gjøre det. Deg vil jeg fø med den beste veten, og jeg skulle mette deg med honning ifra klippen. Jeg er blant de som tror at når et slikt løfte gis, så er det bare uttrykk som brukes om Jesus selv. Når det står noe om den beste veten. Det står i entall om den beste veten og honning ifra klippen. Femte Mosebok, der møter du akkurat det samme uttrykket. Femte Mosebok, kapittel 32. Der står det om Gud og hva han gjør i møte med sitt folk. Og så er det Jakob som skildres. Som et bilde på et vis på hele folket. Jakob som bare et navn som betydde den som er full av svik, altså den svikefulle. Det står i forbindelse med Moses sin avskjedssang. Moses han har levd et langt, langt liv sammen med sitt folk. Han har tjent sin Gud til beste for sitt folk. Og så stiger han fram, og så løfter han fram sin avskjedssang. Altså sin siste sang. Og så leser vi fra begynnelsen av 5. Mosebok kapittel 32. Der sier Moses det sånn, lytt dere himler, og jeg vil tale. La jorden høre på min munns ord, la min lære risle som regnet, og mine ord dryppe som duggen, som regnskur på grønne spirer, som regnbyger på urter og gress. For Herrens navn vil jeg forkynne, gi vår Gud ære. Og så skal du høre det fjerde verset. Der Moses på et vis innleder og ber om at noen av alle hører. Og så sier han i vers 4, klippen, sier han. Og så står det et utropstegn bak.
klippen, sier han. Fullkomment er hans verk, for rettferd er alle hans veier. En trofast Gud uten svik, rettferdig og rettvis er han. Klippen, sier Moses. Han synger sin avskjedstale, sin siste tale, sin siste sang i møte med det folk som han har båret så mange år. Og så retter han all deres oppmerksomhet bort ifra seg selv. Han står ikke og sier noe om hvor flink en leder han har vært. Hvor takknemlig det bør være i møte med ham. Det er ikke et ord av det, det er ikke spor av det i Moses sitt liv. Men han peker bort ifra seg selv, og så sier han klippen med et stort utropstegn. Og så begynner han å si noe om denne klippen. Hvem han er og hva han har gjort. Og Paulus tar tak i det, denne åndelige klippet som fulgte Israels folke. Den som ble slått, og den som åpna seg og det strømmet vann ut av. Den som folket fikk stille sin tørst av. Og Paulus sier det jo rett ut i Korinterbrevet kapittel 10:4, at klippen det var, du har lagt merke til det, klippen det var Kristus, står det. Du møter jo ikke Jesu navn eller Kristus sitt navn som sådan i Moses sine skrifter, men allikevel så møter du en klippe som følger og som betyr så kolossalt mye for folket. Og så møter du altså Paulus som åpner våre øyne og sier at den klippe, det var en klippe som ingen andre hadde. Det var ingen som eide en sånn Gud. Klippen, det var Kristus selv. Og så står det altså klippen fullkomment er hans verk. For rettferd er alle hans veier. En trofast Gud uten svik, rettferdig og rettvis er han. Og så skriver Moses videre på et vis om hva det virker i folket sitt liv. Og vi skulle kanskje tro det at da skriver Moses videre om en uendelig takknemlighet. Men i stedet så skriver Moses om sitt eget folk at noe om hvor utrolig dårlig vi har handlet imot han. Dårlig handlet dem imot han. Og så setter han også ord på folket sitt svik og folket sitt bedrag og folket som roter seg av gårde. Og en Gud som heter vi som leter dem opp, som etterjager dem i sin godhet og i sin miskunnhet. Og så sier altså Moses her ifra vers 32, kapittel 32, vers 10 utover. Han, altså Gud, han fant ham, altså den svikefulle. Han fant ham i et øde land, i villmarken, blant hyl fra villdyr i ørkenen. Han vernet om ham. Han våket over ham. Han voktet ham som sin øyensten. Slik var Herren imot sitt ulydige folk. Han vernet om ham. Han våket over ham. Han voktet ham som sin øyensten. Som ørnen vekker sitt rede og svever over sine unger, slik brette han ut sine vinger. Han tok ham opp og bar ham på sine slagfjær. Det var Herren alene som førte ham, og ingen fremmed Gud var med ham. Han lot ham fare fram over jordens høyde, han lot markens grøde. Og så skal du høre hva Gud gjør for Jakob, for folket sitt. Han lot ham suge honning av klippen og olje av det hardeste fjellet. La du merke til det. Han lot ham få lov å suge honning ifra klippen, står det, og olje av det hardeste fjellet. Jeg har møtt dem i mitt liv som har på et vis visst et sånt vers, og så har de liksom ville latterliggjort all kristendom og hele livet.
hvor utrolig tåpelig bok det vi bruker tid på. Og så kan en gjerne si at hva i all verden, du finner aldri honning i klippet. Du finner aldri olje i det hardeste berget. Og det er jo på mange måter sant. Jeg har vært med på honningjakt en gang i mitt liv, og det glemmer jeg ikke, aldri. Vi får jo ikke til fjells. Men det var tre unge indianergutter som tok oss med inn på vandring i skogen. Og på et vis beveget seg fram til treet der hvor bikuben hadde vokst inn i, og der honningen var å finne. Du går ikke på det nakne fjell når du skal på leiting etter honning. Da må du inn i skogen, og så må du inn i møte med bikuben, som så ofte er laget i treet. Jeg husker disse tre guttene som tok fram machetene sine og hogde seg innpå til det nesten var åpnet helt opp. Og så tar de fram noen sånne plastikkposer, sånne type brødposer, ikke det vi kaller det i Norge. Og så legger de posen under kuben. Og så løftes machetene en siste gang, og så kakkes det på nytt. Og så åpner det seg alt sammen, og så renner honningen ned. Og så fyller de noen små poser der med honning. Og så slikker de treet rent før vi beveger oss på hjemveien. Når kvelden kom, så var det møte i Astillero, en liten bygd i Høyungen, på nede mot ytterkanten av Amazonas, i Chuquisaca i Bolivia. Der var alle disse tre ungdommene til stede. Og mot slutten av møtet så reiste en av dem seg, han heter Antonio. Han var en stille mann. Han hørte du sjelden si noe. Men den kvelden så reiste han seg, og så leste han ett vers ifra Bibelen, før han satte seg ned igjen. Og da leste han fra salme 19. Og der står det noe om Guds ord, om Herrens lover, som Herrens ord. Og så leste han vers 11. De er mer dyrebare enn gull. Fint gull i mengde. De er søtere enn honning. Ja, honning som drypper fra vokskakene. Og det var en sånn utrolig sterk tale inn i mitt eget liv. Jeg hadde fått lov å møte noe av hva honningen hadde for verdi i deres liv. Hvor dyrebar den var. De ville ikke gå glipp av en eneste dråpe. De måtte ha med seg alt. Og så reiser han seg allikevel og vitner om kvelden. At det er noe som er enda mer dyrebart for han enn den søteste honning. Og det er Herrens ord. Hvis du leser litt om hvordan ordet eller uttrykk eller begrepet brukes i det gamle testamentet, så legger du i alle fall merke til at det løftes fram som noe av det aller, aller ypperste. Det aller dyreste en kan få tak i. Det skildres ofte i dette uttrykket honning. Og så står det altså om denne Jakob, at han fikk lov å suge honning ifra klippen. Klippen er Kristus, sier Paulus. Han fikk lov å suge til seg noe. Han fikk lov å ta imot noe ifra Jesus selv. Det var det mange som gjorde. Som om du blir i bildet her i salme 81 og i 5. Mosebok kapittel 32. Det var mange, mange som i møte med Jesus fikk lov å suge honning ifra klippen.
Det gjorde en røver på korset, når han henger der i all sin nød, og går i rette med han andre som bare ble værende ved med å spotte Jesus. Så sier han det at vi får bare det vi fortjener, sier han. Men han, så kan han ikke peke på Jesus, men han ser på Jesus. Men han, sier han, han har aldri gjort noe galt. Det som skjer med oss, det skulle bare mangle, sier han. Men han har aldri gjort noe galt. Og så kjenner du den stille bønna fra en røver sitt hjerte i all sin nød. Der han ber om det største som han kunne tenke seg at han kunne få i møte med Jesus. Det var en tanke når Jesus var tilbake i sitt rike. Og så går dette fantastiske ord over Jesu leppa, eller ut ifra klippen. Det vannet som strømmer ifra klippen. Sannelig, sannelig, sier jeg, i dag skal du få være med meg i paradis. Tror du at det ordet gjorde noe i den røver sitt sjelsliv? Det er jeg overbevist om at det gjorde. Han får på et vis suge til seg et ord ifra Jesus sin munn. Og så endres ikke bare hans siste dag der oppe på langfredag, men hele hans evighet endres. Han løftes bort ifra en fortapelse og et evig mørke, og så gis han løfte om at han skal få være med Jesus i paradis. Det ble jo sagt til Moses at klippen han skulle bare slås en gang. Og så ble den åpnet, og så strømmet det vann. Og så står det jo senere når Moses ville slå klippen på nytt, så ble han gått i rette med Gud, og så ble det sagt det at den skal ikke slås, men du skal få lov å tale til klippen, og så skal det strømme vann ifra klippen. Det var en synderinne i Simon sitt hus, som fikk suge honning ifra klippen, som fikk lov å suge til seg noe ifra Jesus i munn. Der hun bare møtte forakt i de andres blikk. Der mange satt og sikkert ikke kunne fatte og begripe at Jesus ville la en slik kvinne i det hele tatt være nær ham. Og så bærer Jesus et ord inn i hennes liv. Han sier det til de andre at hennes mange synder er forlatt. Og så forkynner han syndenes forlatelse inn i hennes liv. Når han sier at dine synder er deg forlatt. Tror du det virker noe i hennes liv? Jeg er overbevist om at det gjorde det. Det var ordet som hun fikk suge til sitt fattige, arme hjerte. Med all den uro som hun sikkert bar på, i anklaget samvittighet som hun var med seg, på grunn av det livet som hun hadde levd. Og så får hun stå der i møte med han, som Paulus kaller for klippen fra det gamle testamentet. Og så får hun suge ord til håp, til trøst, til hjelp i sitt dypeste sjelsliv. Det var en av kvinner som ble grepet i hor. Hun fikk møte ordene ifra Jesus sin munn. Heller ikke jeg fordømmer deg. Gå bort og synd ikke mer. Det ordet som bæres inn i hennes liv, der alt hun så, det var stein og det var dom. Hun sto i møte med den eneste som hadde rett til å kaste stein på henne, til å avslutte alt for henne. Og så i stedet så går det noen ord ut over hans lepper, der han sier det at heller ikke jeg fordømmer deg. Gå bort og synd ikke mer. Og så kunne vi ha holdt på og tatt eksempel etter eksempel.
En Paulus som får møte ordet midt i sin kamp at min nåde er nok for deg. Tror du det virker noe i Paulus sitt liv? Det er overbevist om at det gjorde. Og så vi samlet i dag her på Holmen, og noen følger samlingen digitalt. Og så det ikke et løfte nå inn i røveren på korset sitt liv, eller inn i Paulus sitt liv, men det et løfte som bæres inn i ditt og mitt liv. Men deg ville jeg fø med den beste veten, og jeg skulle mette deg med honning ifra klippen. Når ryktet om Jesus spredde seg, så var det en som sa det, men kan det vel komme noe godt ifra Nazaret? Han var sikkert på søking, på leiting etter noe som kunne mette hans sjels hunger. Men var det en plass han aldri ville leite, så var det på et vis der hvor alt var å finne. Kan det vel komme noe godt ifra Nazaret, sier han. Og se den annen som har fått møte Jesus, som bare sier det så enkelt, kom og se. Og så tar han ham med seg, og så fører han ham til Jesus. Nå sitter mange her også i dag som har fått gjøre som Jakob. Han har funnet tak i oss, han har funnet oss i vår nød, i vår synd, i våre egne tanker, på våre egne veier. Og så har han reist oss opp og båret oss til seg. Og så har han latt oss få lov å suge honning ifra klippen. Jeg har lyst til å avslutte med vitnesbudet ifra en, det er formet i en sang. Den står på nummer 245 i sangboka, om du har den foran deg. Den sang som ble skrevet i år 1901. Han var knapt 17 år gammel, han som skrev den sangen. Han var blitt kjent med Jesus, han var blitt glad i Guds ord. Og så er han på vei inn i en tjeneste i Frelsesarmeen. Og så møter han en voldsom motstand, den unge Thorvald Løve, som han heter. Og det hevdes at han omtrent ble trua med å bli gjort arveløs, om han ikke på et vis tok til fornuft og kom på bedre tanker. Og så setter han seg ned og så skriver han sangen «Det meg gleder mest er Jesus». Er Jesu underfulle frelsesverk. Merk deg det, 17 år gammel, så har han sett så utrolig dypt inn i evangeliet. Det er mye man kan glede seg over i verden, men han sier at det er ingenting som gleder meg så mye som Jesu underfulle frelsesverk, som kan reise opp den svake, gjøre den kraftesløse sterk, som kan bringe lys og glede der hvor sorgen er så stor. Trøste den som titt her nede, gråter nå på syndens jord. Og så skriver han videre, jeg er bundet fast med Jesus, bundet fast med evig bånd. Intet vakter nå å rive meg ut av min frelse sånn. Og så skal du høre hva han skriver. Han er min, min hele rikdom. Han er min, min hele rikdom. Han var blitt Thorvald Løve sitt hjertes største skatt. Og så fikk det være det samme med arv og de mange ting. Bare han kunne få lov å være et Guds barn og leve som et Guds barn. Og så skriver han videre om hva Gud har gjort for han, og hans kjærlighet er bunnløs, og hans nåde er så stor. Herrens miskunnhet er en rike aldri tolkes kan med ord.
og den kraft han gir til svake, den mer enn nok for meg. Det skriver han 17 år gammel. Han min, min hele rikdom. Jeg skulle mette deg, sier Herren, med honning ifra klippen. Edin Holme, den kjente dikter, på hans gravstein, så står det skrevet noen små linjer av alt det som han dikta i sin tid. Og han sier det sånn, eller det står sånn skrevet på hans stein, på hans gravstein. Den som han har sett, altså den som har sett Jesus, den som han har sett, kan intet friste. Ringe blir alt han siden ser. Fikk du tak i det? Den som har sett Jesus, åpenbart for troens øye. Alt det han siden måtte se her i denne verden, det blir så ringe, det blir så lite, det blir så smått. Det blir ikke nok. Det stiller ikke hjertets dypeste trang. Men det gjør ordet ifra Guds munn inn i våre liv. Her har jeg lyst til å takke deg for ordet ditt. Takk for at du har gitt oss den ubegripelige lykke å få lov å høre ditt ord, bli kjent med ditt ord. Takk for at du som den klippe som bærer med all åndelig velsignelse, all rikdom. Takk for at du har stilt deg midt i vår vei. Og så skal vi få lov å drikke og suge til oss. Herre, jeg har lyst til å be om at du lar oss få leve med en hunger etter rettferdighet i våre liv. En hunger etter dine ord og din rettferdighet. Takk for at du nekter ikke den trengende. Takk for at du sender ikke den hungrende bort. Men takk, Herre, fordi at du mektig til å mette oss. Og så har jeg lyst til å be om det kunne fortsette å syne deg. At det kunne også få stille våre hjerter til trang. Takk for at i deg så har vi evig nok. I deg så har vi alt vi trenger. Både for himmel og jord. Både for liv og død. For dom og evighet. Vi ber om velsignelse over folket som vi lever i. Herre, takk for at du enda rekker din gave imot det norske folk. Og takk for at du gjør oss så like til jordens ende. Hjelp oss, Herre, å være budskap ut. Og så ber vi, Herre, om at du må få skape og bevare troen i våre hjerter. Amen.